Ja, og så skal vi til slutt, selv om det tar en del tid da, så skal vi se på tre av de viktigste gruppene I periodesystemet. Det vil da følge på lysbildene som kommer etter det her. Og de tre gruppene da edelgasser, halogener og alkalimetaller. Det finnes også andre grupper som nevnt på lysbildet foran her, og de listet opp her. Jordalkalimetaller, overgangsmetaller, bor, karbon, nitrogen og oksygengruppen, og I tillegg til overgangsmetallene så har vi da de indre overgangsmetallene som ble nevnt tidligere. Men på de kommende lysbildene skal vi se ganske grundig på de tre gruppene her, edelgassene, halogener og alkalimetaller. Ok, edelgassene har jo fått navnet sitt på grunn av at de ikke reagerer med andre stoff, og fordi de gasser. Edelgassene de grunnstoffene som står lengst til høyre I periodesystemet, helium, neon, argon, krypton, xenon og radon. Helium har to elektroner I ytterskallet, de andre edelgassene har åtte. Og alle de her edelgassene har da et fullt ytterskall. De har edelgassstruktur. Og det her noe andre grunnstoffer å strebe etter å få. Og det kan de få til ved å inngå I kjemiske reaksjoner. Edelgassene derimot inngår ikke I kjemiske reaksjoner. De består av molekyler som består da bare av ett atom. De vil ikke engang reagere med seg selv. Blant de mest kjente edelgassene finner vi neon, argon og helium. Vi så tidligere på både neon og helium. Neon brukes I lysreklame, farg og lys. Helium brukes I heliumballonger som man flyr med, eller I små heliumballonger som man puster inn for å få heliumstemme. En annen viktig anvendelse av helium at man blander det med oksygen I oksygenflasker når man dykker for å unngå dykkesyke. Man går også få bobler I blodet når man stiger opp under høyt trykk. En annen viktig bruk av edelgasser argon I lyspærer. Det både brukt I de gamle lyspærene og I de nye lyspærene I blandings med andre edelgasser. Edelgassene blir utvinnet av olje, og det finnes svært lite av edelgasser I luft. Så for de andre grunnstoffene så edelgassene viktige på den måten at de andre grunnstoffene prøver å få akkurat samme elektronoppbygging av ytterskallet sitt som edelgassene får. Ok, da vi over på halogenene. Halogenene den gruppa med grunnstoffer som står rett ved siden av edelgassene til venstre for dem. Alle de her stoffene, de her atomene, har 7 elektroner I ytterskallet, og derfor reagerer de veldig lett med andre stoffer ved å ta til seg et elektron. Når de har fått tatt til seg det elektronet, så får de edelgassstruktur. Så halogenene ute etter å ta elektroner fra andre stoffer I kjemiske reaksjoner. Halogenene kan deles I tre. De to øverste gasser, fluor og klor. Midterste væske, brom. De to nederste faste stoffer, jod og astat. Halogener reagerer lett med metaller og lager salter, og det derfor de har fått navnet sitt. Halogen betyr saltdanner. Et veldig kjent eksempel på at et halogen slår seg sammen med et metall og lager et salt, jo natriumklorid. I natriumklorid slår klor og natrium seg sammen med ionebindinger og lager en krystall, vi får vanlig borsalt. I
I gassform så er halogenene fargerik, men de har en stikkende og ubehagelig lukt og er veldig giftig. Halogenene avgir mye lys når de brenner, og dette blir brukt til lyskastere. Veldig populært i biler, men også større lyskastere blir lagd med et veldig kraftig lys. Og det som blir brukt til lyskastrene er vanligvis jod. Klor blir koblet sammen med hydrokarboner, så klor og karbon og hydrogen, for å lage hardplast. Og hardplast har ofte forkortelsen PVC, polyvinylklorid. Vi ser her en anvendelse av hardplast, forskjellige rør og koblinger som brukes av rørleggere. Ellers er jo hardplast brukt i de aller fleste områder. Kanskje mest kjent er takrenner. Halogenene er en gruppe stoffer som lett reagerer med andre stoffer. Og når de reagerer, så tar de til seg et elektron og får edelgassstruktur. Så da alkalimetallene. De finnes helt til venstre i periodesystemet under hydrogen. Og det er metallene som er i den gruppa, litium, natrium, kalium, rubidium, cesium og francium. De har kun ett elektron i ytterskallet og reagerer derfor veldig lett med andre stoffer ved å gi fra seg et elektron. Man må kunne regne dem som ekstreme metaller. Til forskjell fra andre metaller, så er alkalimetallene ganske myke, det går an å trykke dem sammen. Bare med handmakt, og man kan skjære i dem med en kniv. Det trenger ikke å være spesielt skarp. Her ser man at man kutter opp natrium, og natriumoverflata er da matt, mens når du skjærer med kniven, så ser du at den blir metallisk, men på ganske kort tid igjen, så legger det seg et belegg opp på den overflata, sånn at den blir matt igjen. En annen egenskap ved de her metallene er at de reagerer veldig lett med vann og med luft. Hvis de blir liggende i luft, så blir de borte. Og hvis de reagerer med vann, så kan eksplosive ting skje. Her, det verste av alkalimetallene, det øverste, litium, reagerer med vann, og man får en skikkelig eksplosjon. Bare en liten bit litium oppe i vannet gjør at man må kjøre på seg vernebrillene og komme seg et stykke unna. Det finnes ikke rene alkalimetaller i naturen, men man kan finne mye av dem i kjemiske forbindelser, spesielt i salta. Og det vet man jo at natriumklorid er et salt som er veldig kjent. Hydrogen som står over alkalimetallene er ikke selv et alkalimetall, selv om det også har et elektron i ytterskallet. Hydrogen er en mellomting fordi det står i samme gruppe som helium og bare skal ha to elektroner i ytterskallet for at det skal bli fullt. Derfor så ligner ikke hydrogen på alkalimetallene. Litium brukes også i moderne batterier med høy kapasitet og lang levetid, men dessverre også ganske høy pris. Så alkalimetallene er en gruppe av metaller som er ekstreme metaller, bare trenger å gi fra seg ett elektron for å få oppfylt 8-regelen eller 2-regelen for litium, og de reagerer veldig lett både med luft og med vann og med andre stoffer. Man finner ikke dem i særlig grad i naturen.